Ja, da var det endelig fredag, folkens. Her kommer fredagsvitsen. Det var disse jentene som skulle konfirmeres og hadde forberedt seg i kjerka. Presten spurte den første jenta om hun hadde hatt fysisk kontakt med en penis. Jenta måtte nok innrømme at hun hadde vært borte i ene fingertuppen, og derfor måtte stikke fingertuppen ned i det hele vannet. Neste jente i køen hadde klodd på en penis, og hele hånda hennes måtte ta turen ned i det hele vannet. Presten la merke til litt uro bak i rekkene da en jente trengte seg fram, og presten spurte: «Hvorfor er du så freidig og ikke vil vente på din tur?» Da smeller det fra jenta: «Ja, hvis jeg skal gurgle det vannet, så skal jeg i hvert fall gjøre det for Hilde vasker ræva si!»